Takk, gode president. For norsk næringsliv er konkurransekraft veldig viktig. Da må vi blant annet ha mest mulig like konkurransevilkår og standarder og krav. Og ikke minst tilgang til Europa som marked. Det er altså derfor vi har denne EØS-avtalen. For finansnæringen så kan vi ikke stille oss slik at den næringen ikke har så like vilkår som mulig som sine europeiske konkurrenter. Det er derfor denne saken her er så stor og viktig. For det første, denne saken her handler om å sikre norsk finansnærings fortsatt tilgang til det europeiske markedet, det såkalte indre markedet. Det gjør at norske banker og andre finansielle tjenesteytere kan gi forbrukere og norsk næringsliv et fullverdig og godt tilbud. Det skulle være unødvendig å nevne at Europa er særdeles viktig for alle oss her i Norge. Og for andre så handler saken om at vi skal trygge folks sparepenger, og ikke minst trygge norske arbeidsplasser. Den internasjonale finanskrisen viste oss hvor galt det kan gå når bankene tar mer risiko enn de kan tåle. Det er derfor vi trenger dette, og EU tok ansvar og fikk på plass et nytt og mer omfattende system for samarbeid om finanstilsyn. En kan undre seg, president, om hvorfor noen mener at vi ikke skal ta del i et slikt nytt og bedre tilsynssystem. Hensikten er å gjøre europeiske banker mer motstandsdyktig mot kriser og dårlige tider. Dette vil gagne norsk næringsliv og norske forbrukere. Vi trenger et slikt enhetlig regelverk i EØS for finansielle tjenester. Og får vi ikke dette til, så må vi måtte forvente at det kan bli vanskelig å opprettholde et velfungerende EØS-samarbeid, også for finansielle tjenester, og også norsk deltaking i et felles europeisk tilsynssamarbeid. Dette er svært uheldig for norske forbrukere, norsk næringsliv og norsk økonomi. Og det handler om samarbeid fordi finansiell tjenesteyting er grenseoverskridende. Derfor er det viktig at det norske finanstilsynet har et godt og tett samarbeid med sine europeiske kollegaer. Det aller meste av tilsynet med finansmarkedet og finansforetakene i Norge skal ligge i det norske finanstilsynet. Og den myndigheten som overføres er egentlig i begrenset omfang. Som for eksempel tilsyn med kreditvurderingsbyrå og noen typer register for verdipapirtransaksjoner. Og er det ikke bra med tilsyn over landegrensene med store internasjonale kreditvurderingsbyrå og verdipapirtransasjoner? Og hva er galt med europeisk standard for adgang til å forby eller begrense visse typer finansielle virksomheter eller spareprodukter? Liv Signe Navarsete stilte i replikkordskiftet til Aspaker om det ble strengere regler. Ja, tenk om det kunne blitt sånn at vi hadde unngått terrorskandal. Det ville jo vært flott. Og hva er galt med at de villeste spekulanter som egentlig ikke ønsker noe tilsyn, nå får tilsyn som samarbeider over landegrensene? Er ikke det bra, gode president?